Hello! Hejsan. Vi hadde crossbar challenge og straffepunkt med en liten vrigår. Det endte med at det ble utrolig likt etter tre runder. Så det hele måtte avgjøres med god gammeldags stein, papir, saks. Ja. Yeah. Håper dere liker det. Subscribe. Ja. Peace. Thank you.
stein, saks, papir. Ja! Nei! Ja! Okay. Ew!